reporter Astrid Randen. Utfordringen med å få unge i arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta mer samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000 unge er uten virksomhet eller utdanning. Fordi det samfunnet vi alle en del av, det ekstremt viktig å bevare og ta. Samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000